Dette en av de fineste radioene i radiobutikken. Dette en Pinel Explorer, rett ut av boksen. Bruksanvisning, quick guide, strømforsyning, selvfølgelig en fjernkontroll. Og vi setter strømmen i, og ser hvor enkelt det å sette opp en radio som dette. Dette altså en DAB, DAB Plus, FM og internettradio, det vil si at du har tilgang til over 22 000 radiokanaler når denne satt opp. Og sette den opp veldig enkelt. Det en guide som guider deg gjennom det hele, og den spør rett og slett om du vil starte nå, og det bekrefter du med yes. Deretter skal du ha 12 timers eller 24 timers tidsformat, 24. Spørsmålet om hvor du skal hente klokkesignaler og annen oppdatering fra, der prioriterer jeg DAB, for jeg stoler på det norske DAB-nettet. Og hvilken VLAN-region vi i, mesteparten av Europa, stemmer. Så får man en beskjed om at denne guiden til hvordan man skal sette opp nettet skal starte. Og der ser vi altså radiobutikkens nettverk som velges. Dette altså et trådløst nettverk som du har satt opp på forhånd. Du avhengig av et wifi-nettverk for at den skal finne internett. Eller en nettverkskabel. Så den også kablet, altså ethernet. Som vi ser for øvrig på baksiden, hodetelefonutgang, auxiliary in, batterikasse. Du setter inn valgfritt Walkman-batterier eller oppladbare Walkman-batterier. Den oppladbare funksjonen gjør dette her til en bedre radio enn de andre med innebygd batteri. Slike batterier blir dårlige etter en stund. Her det billig å gå på Clas Ohlson eller Biltema eller andre og kjøpe oppladbare batterier og kjøre dem noen hundre ganger. Den lader batteriene når den står koblet til strøm, sånn som nå. Det en liten bryter bak lokket her. Den må stå på av når du har ikke oppladebare batterier, slik at radioen ikke prøver å lade dem, og på når du har oppladebare batterier. En liten sub, liten, men tuff, som det heter på svensk. Det blir bra lyd i denne radioen. Slik, da det gått noen sekunder, og jeg har straks tastet alle bokstavene og tallene i webkoden på mitt nettverk. Og hvis jeg har tastet det riktig, så kommer siste der. Og da skal vi altså kunne trykke OK til høyre. Slik, og da skal man vente til radioen logget på det lokale trådløse internettnettverket. Og der den koblet til. Veldig enkelt. Oppsettingsguiden nå ferdig. Press select, det den i midten, for å gå ut av denne guiden. Da kan vi velge internettradio, musikkspiller, DAB, FM eller auxiliary input. Og hvis vi da velger internettradio, som jo veldig spennende med det enorme tilfanget som finnes, og for eksempel stasjonslista, så vil den hente den. Det går veldig fort. Her kan man velge fra favoritter man har programmert selv, lokale, altså norske stasjoner, eller søke i stations eller podcasts. Stations. Og da kan man for eksempel bare søke på stasjoner, og da det jo veldig ofte slik at radiostasjonene har noe av sjangeren sin i navnet. Jeg ute etter chill-musikk av en eller annen grunn. Jeg vil slappe av og ha gode venner på besøk. Mens jeg lager maten vil jeg gjerne ha chill-musikk. Jeg skriver derfor chill i displayet, og deretter går jeg til OK-knappen ute på høyre side. Der. Og jeg vil få opp en liste med chill-kanaler. Som for eksempel, ikke dumme One FM Chill Out Lounge, trykker på Enter igjen, og den laster seg opp til den strømmen av lyd som sendes fra One FM Chill Out Lounge akkurat nå. Hvis jeg ikke skulle ønske å høre Chill Out lenger, trykker jeg bare på Source, og den går over til Music Player. Jeg kan hente musikk som streames fra PC-en eller Mac-en min. Jeg trykker en gang til, da kommer jeg til DAB-radioen. Den henter ned DAB-kanalene. Jeg har ikke tatt opp antenna her, men jeg vet ikke om den finner allikevel. Den en veldig god mottager i DAB-radioen, men jeg kan jo for den skyld sette opp antenna. Så ser vi at den skanner gjennom hele DAB-nettet første gangen man skrur den på. Og den vil finne, jeg lurer på om ikke det 20 kanaler her, eller 22. Det vil straks vise seg. Det jo et stort antall radiokanaler på DAB Digitalradio nå.
De som sender i Norge per i dag er stort sett DAB-kanaler. Etter hvert kommer også DAB+, og denne radioen tar imot, som jeg skulle til å si, alle de andre radiobutikken selger, både DAB og DAB+-kanaler, så her er en radio for fremtiden. 31 kanaler finner den på DAB. Her, det varierer jo fra sted til sted. Der har vi Radio Norge. Vi kan jo for eksempel be om Energy Norge. Og den kobler seg på Energy. Hvis jeg ikke skulle gjøre DAB, men en lokalradio som kun sender på FM, så vil vi kunne gjøre det her. Her ser vi at jeg ikke lagt inn noen favorittkanaler. Radio Fredrikstad. Og så til slutt, auxiliary in, hvis du har en iPod eller noe annet som du kan koble inn på 3,5 mm til 3,5 mm jack ut av hodetelefonutgangen på iPhone eller iPod for eksempel, og inn bak i Pioneer Explorer. En helt super radio som vi i radiobutikken anbefaler. Det er en radio utviklet og designet i Norge. Selvfølgelig ikke satt sammen i Norge, men et godt produkt som vi anbefaler.